Da jeg møtte min mann, hadde vi hver vår hund. Vi ville så gjerne ha valper. Men det var ikke så lett å få til. Det var da vi kom på gule sider. Heldigvis gule sider også på internett. Så det ikke den ting gule sider ikke kan hjelpe deg med.